Stjernen hadde før helgens kamp gått på to store smeller i de forrige kampene. Da 8-1 mot nettopp Vålerenga og 6-1 borte mot Lillehammer. Det var nå på tide å reise seg på hjemmebane. Men det er Vålerenga som først skal få muligheten. Stefan Espeland tester ut Pål Grotnes etter 1.40 av perioden. Men Stjernen har også sine muligheter. Kristoffer Paulsen er her nære ved å sende det røde i føringen. 11.05 har gått når Stjernen får en dobbeltmulighet. Først er det David Nath som bør sende Stjernen opp i 1-0, før Magnus Selvåg tester ut børsa. Vålerenga kommer så på kontra, men skuddet går rett utenfor buret til Pål Grotnes. Tre minutter før perioden er omme, holder Robin Andersen nesten på å gi Vålerenga-supporterne en tidlig julegave. Men heldigvis for pappa Morgan er Grotnes i stjernenburet både dyktig og heldig. Men så skal Stjernen få sin scoring i den første perioden. Mats Weber utnytter svagt forsvarsspill av Vålerenga, finner Henrik Høglund foran kassa, og den rutinerte svensken finner nettmaskene bak engangskeeper De Rocher 18.09 ut i den første perioden. Stor underholdning i Stjernehallen i den andre perioden. Både Stjernen og Vålerenga kaster alle kluter fremover på banen og skaper flere gode muligheter. 31-41 har gått av kampen når David Nath ender på isen sammen med VIF-keeper De Rocher. Engangskaptein Cesar får to minutters utvisning, og Vålerenga har nå to spillere i boksen. Problemet er bare at Lars-Erik Spett snart har sonet ferdig sin tid, og er ute på isen før Stjernen-forsvaret får mobilisert. Han finner Regan Kelly foran mål, og stillingen er da 1-1. I den tredje perioden er det bortelaget som skal ta det første stikket. Målfarlige Blake Evans er på riktig sted når 45 minutter har gått av kampen. Grotnes er utspilt, og stillingen er 1-2. David Nath ordner dog balanse i regnskapet for Stjernen to minutter senere, og kampen ebber ut til sudden death. Stjernen tar ut målvakt Pål Grotnes. Det resulterer i muligheter til Enga. Kun en viljesterk Anders Myhrvold hindrer at bortelaget her skal stjele med seg to poeng. Og Myhrvold er også med fremover på banen. Returen smeller stjernekaptein og poengkonge Magnus Selvåg i mål. Og Stjernen har reist seg i det som var en meget spennende hockeymatch i Stjernehallen. Ja, Morgan, det var mye snakk om å reise seg før den matchen her. Føler du at du fikk gjort det etter to poeng mot Vålerenga? Ja, det må jeg virkelig si. Jeg synes vi hadde en rask down-periode og fikk et bra svar i dag. Og gutta gjør en herlig innsats og jobber for hverandre og utfyller rollene sine sånn som skal og spiller for laget, og det er herlig. Ja, en veldig jevn kamp mot kanskje Norges beste ishockeylag. Hvorfor vinner du til slutt kampen? Nei, vi prøver jo å tørre å spille hockey. Det er på en måte vår stil, og vi blir noen ganger litt straffet for det også, selvfølgelig. Men vi velger at vi skal prøve å utvikle et lag og et framtidslag og en del unge spillere. Og de har masse energi og stiller opp for hverandre og våger. Og på slutten så våger vi å ta et målvakt og så videre. Og får, i og med at vi er litt heldige å få med en utvisning, så er vi heldige å få satt det siste målet. Hvor viktig var det å få den kampen her så kjapt etter Lillehammer-matchen? Ja, det er viktig for gutta, men vi har jo trodd på det vi har holdt på med hele tiden, og vi hadde ikke tenkt å endre noe for det om vi... Og vi vet det, vi har forberedt oss godt for sesongen, vi vet det at tunge perioder kommer, motgang kommer, det må vi også akseptere, selv om vi da har et verktøy som gjør at vi skal komme tilbake fort.